Du vet, jeg tenker at jeg har vært litt sånn spesielt. Så. Join me in there. Won't you tell
deg og hodet ditt og alle tankene dine. Sånn at du kan ikke unnslippe tankene dine. Det som at den død. Det mørkt, da. Helt spitten nakne, bare. Helt spitten nakne. Ikke noe klær. For nå skal vi bare gjøre ting nakne. Ok. Og jeg skal fri til deg fra en balkong. Og etter jeg har klatret opp til balkongen, så spør jeg deg, hva skjer etter jeg har reddet deg? Og da svarer du, jeg redder deg tilbake. Jeg har bestemt meg for at vi har møtt deg bedre uten psykisk syke folk rundt meg. Så blir han jo banket opp, han naken, liksom. Du vet den eneste måten å ha noe uendelig tid. Det er bare en syk idé han har akkurat nå. I fjor så pugget han Koranen på arabisk uten av. Han synes han bever en god idé. Kan du please bare holde deg unna? Join me.
Isak og Erlund møtte for mitt. Hva er det vi trenger å bekymre oss for? Hva er det vi trenger å bekymre oss for? This life ain't worth living.